Jeg heter Jan Olli, 63 år, født og oppvokst i Trollholmsund. Trollholmsund en lite sted i Porsangerfjorden, nærheten av Indre Billefjord. Da jeg vokste opp så var det 3 hus der, det er for så vidt 3 hus der enda, men da bodde det folk i alle de 3 husene. Og det var bestemor bodde sammen med oss, og de 2 andre husene var det søstrene hennes som bodde med sine familier. Og det var det som var det lille miljøet som jeg vokste opp i, og som har preget meg veldig mye. Det var en veldig trygg og god plass å vokse opp, og vi som barn vi opplevde stor frihet til å være ute, være med voksne, og vi gikk mellom de 3 husene i Trollholmsund som om det var våre egne hus. Altså vi var velkommen alltid, og vi ble alltid sett og godt tatt imot. Og på en måte så var det lille samfunnet for 50-60 år siden, det var på en måte en stor familie hvor alle tok vare på hverandre. Jeg synes det har vært veldig mange gode minner fra den tida, hvor vi vokste opp i trygge omgivelser og hadde kjente og familie rundt oss hele tida. Og veldig mye gikk i fiske, vi var mye på sjøen. Og selvfølgelig vi vokste opp på et lite småbruk, så mye arbeid, og så deltok i arbeid på gården. Det var jeg nevnte at det var stor frihet, og vi vokste jo opp med laksefiske, gårdsarbeid og noe jakt også. Vår far var ingen jeger, men han var mye fisker, fisket på sjøen. Den tid det enda var fisk i fjorden. Og så det fjorden som var vår tumleplass, mer enn fjellet. Så vi var mye på sjøen. Da var det torsk og sei, og Porsanger var en fantastisk fiskerik fjord på den tida. Og stor sei som ikke fantes andre steder. Vi hadde sei på oppi 10-12 kilo, og når man tenker på det i dag så er det et eventyr. Som guttunger så kunne vi bare dra rett ut fra gården og hente stor sei. Torsk var det, så i ungdomstida så drev vi med vårfiske og fikk levert på fiskebruket i Billefjord. Og sommer var selvfølgelig laksefiske i sjøen. Det var kjempeviktig, det var viktig for hele familien, og det deltok vi alle sammen i. Og det var i grunnen. Jeg har også nevnt det med gårdsarbeid, det var jo viktig, spesielt slåttarbeid, da var vi. Og på høsten så var det slakting av lam, og også kalv og okser. Så jeg synes det har vært en veldig berikelse i livet å kunne hatt en sånn oppvekst, og hatt så stor frihet som vi hadde. Og etter hvert så begynte jeg å fiske laks i Stabburselva, og begynte å gå på jakt etter småvilt og rype da. Og den dag i dag så er det med friluftsliv og jakt og fiske betyr veldig, veldig mye for meg. Jeg tror det at vi ble sett overalt hvor vi var som barn, har preget oss alle sammen. Jeg tror det har vært kjempeviktig. Jeg tror det er noe av det viktigste et barn kan få i oppveksten, det er å bli sett av sine omgivelser, og ikke minst de man setter pris på av voksne. Det er å få lov til å være med i diskusjoner, politiske diskusjoner. Faren vår var veldig politisk opptatt og engasjert. Han deltok ikke aktivt i politikken, men han var veldig opptatt av politikk og glad i å diskutere. Og vi var, når hans kamerater var på besøk og diskuterte politikk, så var vi med. Vi deltok, og vi ble aldri husja på eller bedt om å holde kjeft eller være til stille fordi at vi ikke forstår. Vi deltok på lik linje, og det
tror jeg faktisk har hatt stor betydning for hva vi blitt. Og hva som, at man, det å bli sett, og det å bli akseptert, og det å bli hørt på, tror jeg har veldig stor betydning for at hva man gjør senere i livet. Som 7-åring så var det jo å begynne på skole. Og skolen var i Indre Villefjord. Det er plassen hvor jeg bor nå for øvrig. Og da var det på internat. De første 4 skoleårene bodde jeg på internat. Og det er klart at som en 7-åring å ikke være hjemme, det er trist, det er det. Og man kan ha noen tunge stunder, men jeg kan ikke si at jeg har hatt noen traumer og traumatiske opplevelser. Vi hadde det godt på internatet, og vi hadde mye aktiviteter på kveldene og ettermiddag og kveld. Men det var alltid godt å komme hjem på fredagen. Det er jo selvfølgelig en skolegang som jeg synes har vært veldig fin. Og etter at vi fikk bo hjemme, da var det skoleskyss. Det er tross alt 10 kilometer fra hjemme til skolen. Så var det skoleskyss, ble kjørt hver dag. Men det som i ettertid har tenkt mye på, det er at jeg gikk 9 år på skole og lærte om andre fremmede språk. Jeg lærte om fremmede folk. Jeg lærte om indianere i Brasil og USA. Lærte om Afrika, hele den norske kongerekka, men ikke et ord, eller knapt nok et ord av det vi selv var. Altså det språket som jeg selv snakket, samisk, det ble aldri nevnt, det ble selvfølgelig aldri undervist i det, men det ble heller aldri nevnt. Altså, vi fantes ikke. Det er jo den klassiske marginaliseringen og usynliggjøringen staten har gjort av urfolk verden rundt. Og det har Norge også gjort. Det var det som var fornorskningen. Og det opplevde jo vi veldig, veldig, veldig nært, fordi at det som vi selv var, det fantes ikke. Det var bare noe som ikke eksisterte. Så når jeg begynte på gymnaset i Karasjok, så var det jo nærmest et sjokk. At der snakket man samisk på skolen, der snakket man samisk på butikken. Og det var en helt annen verden. Mens hos oss så var samisk da kun et hjemmespråk. Men samtidig så føler jeg et kjempestort privilegium at jeg fikk lære samisk. Jeg fikk lære mitt eget språk. Så jeg er evig takknemlig for våre foreldre at de snakket samisk med oss, og det var det som var språket vårt. Og det er fortsatt det språket som jeg snakker med mine brødre og noen av mine søstre, mens noen av mine søstre snakker vi norsk med. Men jeg synes at det er et kjempeprivilegium. Jeg er så takknemlig for at jeg fikk lære mitt eget språk, og det har jeg hatt stor glede av og nytte av også som voksen. Men det er jo veldig spesielt å tenke på at ens eget språk, ens egen kultur, ens egen identitet, det finnes ikke. Det finnes ikke på skolen, som er så stor del av et barns og ungdoms liv. Og det å tenke tilbake på at man har opplevd den usynliggjøringen og den marginaliseringen. Og det føles nok noe sårt den dag i dag, at de som kommer fra andre deler i Finnmark, Indre Finnmark, som ikke opplevde det så sterkt, og så hvor språket er bevart og kulturen er bevart i mye større grad enn det er her ute, så opplever nok det en ganske liten forståelse for det som Kyst og Fjord-Finnmark opplevde gjennom fornorskningen. Hvor det har vært nærmest en total tap av både språk og kultur.